Den blitt kanskje den flotteste bygningen i Somalilands hovedstad Hargeisa. Og på befaring statssekretær Espen Barth Eide i Utenriksdepartementet. Norge har betalt store deler av det flunkende nye piratfengselet. Der dømte sjørøvere skal holdes bak lås og slå i mange år. Those in our care are serving sentences between 5 and 20 years, according to their, cases. Hverken statssekretæren eller vi får se eller snakke med de nærmere 80 sjørøverne som allerede fengslet her. Og hvor lenge standarden med senger, madrasser og rent sengetøy opprettholdes, vel et åpent spørsmål. Men at Somaliland faktisk fengsler sine pirater, mottas med stor takk. Vi veldig glad for den utviklingen, fordi det jo et inntrykk hjemme av at det ikke finnes noen rettsorden i det hele tatt i Somalia. Det på mange måter riktig for Mogadishu-området, men her i Somaliland så får de det altså til, og det veldig interessant å se på nært hold. Også i nabostaten Puntland skal det bygges et piratfengsel, med støtte fra Norge.